Mange lærere glad i å bruke podcast i sin egen undervisning. Men visste du at du i forhold til universell utforming forpliktet til å transkribere denne podcasten? Da tenker en del lærere, åh, nei, da tror jeg ikke jeg gidder å bruke podcast likevel. Men jo da, i denne videoen skal jeg vise deg hvor enkelt du kan få transkribert podcasten din, og da følge reglene i forhold til likestilling og at alle skal ha rett til utdanning på like vilkår. Jeg skal bruke Microsoft Word og vise hvordan du kan ta podcastfilen din inn og få den transkribert. Jeg nå inne i nettversjonen av Microsoft Word, og hvis vi titter her borte, så finnes det et alternativ som heter Dikter. Jeg trykker på Dikter, og så velger jeg Transkriber. Og det som skjer da, da får jeg opp dette vinduet som du ser borte til høyre. Her kunne jeg faktisk brukt Word til å spille inn podcasten min og fått den transkribert, men i dette tilfellet så skal jeg trykke her på Last opp lyd. Så blar jeg meg fram til jeg finner podcast-lydfilen min, og så trykker jeg på åpne. Nå går det litt tid, avhengig av hvor lang podcasten din mens denne fila blir transkribert. Og nå den transkribert, og da ser du den borte til høyre. Jeg kan høre på den hvis jeg måtte ønske det ved å trykke på play, for så å få høre hva selve lydfila Hei, Sonja. Takk for at du ville være med på dette intervjuet. Jeg kan rette opp feil her. Jeg velger i stedet for å gjøre det på å gå her på nederst til høyre og trykke på, her har jeg mange valg, jeg kan ta med talere, altså taler 1, taler 2 og så videre. Jeg tenker at det trenger jeg ikke, så jeg velger da bare tekst på denne måten. Og da har jeg lagt inn hele transkriberingen. Den ca. 95% riktig, så må du eventuelt rette opp til 100 hvis du ønsker en perfekt transkribering. Så det sånn at du legger inn lenken til podcasten til elevene, studentene dine. Her kan du også, rett under lenken, så kan du dele dette Word-dokumentet. Jeg går på del, jeg går på alle med koblingen, og jeg velger bruk, og trykker på kopier. Når jeg trykker på kopier her, så har jeg den lenken som jeg kan dele med studentene mine, slik at de som eventuelt ikke kan høre, kan lese podcasten. Lykke til i din podcastproduksjon og bruk av podcast i undervisning.